Velkommen alle sammen til den spiselige hagen og det spiselige huset. Det var et stort sjokk å komme her, fordi det var 1 million vegetarmennesker i Storbritannia. Mange som var innvandrere, som indere og ikke sånt og sånne ting. Indisk mat var stort sett vegetar, som vi var veldig glad i som studenter. Øl og indisk mat, det var tingen. Og så flyttet vi her, og det var ingen vegetar. Det var faktisk 5 eller 6, men de levde i skjul og tørte ikke. Samtidig var supermarkedene tom for mat, eller for en vegetar. Det var kanskje ikke mer enn 5 grønnsaker, og folk fortalte meg at grunnen til dette var det så kaldt her i Trøndelag. Og det trodde jeg i starten, fordi det første måneden var juni. Det var en av de koldeste junimånedene noen gang. Det var ikke en eneste dag over 20 grader. Vi leide et hus litt lenger ut her, og jeg fikk lov til å dyrke på 4 mål. Det var alt for mye plass, ikke sant? Så jeg begynte å dyrke grønnsaker der, og så oppdaget ting vokste helt fint. Det var ikke noe problem. Så ble jeg tidlig medlem i Ornitologisk forening, og de fortalte meg om Nytevekstforeningen og Botanisk forening, som også ble medlem av etter hvert. Og spesielt Nytevekstforeningen var en stor inspirasjon, fordi det lokallaget av Nytevekstforeningen, som på verdensbasis er Nytevekstforening helt enestående. Det finnes ingen andre land som har en forening som er dedikert til sanking av mat. Andre vår vi bodde her, så var vi nede på stranden og lærte at det var et virkelig mangfold av vår innhøstede grønnsaker. Det var 60 forskjellige ville planter som vokste her, som var spiselige. Ikke alle var like gode, noen som ligger i den nødmatkategori, men det var mange som var kjempegode. For eksempel karve, som brukes som karvekålsuppe på våren. Og det var en av de første som faktisk flyttet fra naturen inn i hagen. Det er dette folk har bestandig gjort rundt omkring i verden. Det første stadiet av domestisering av matplanter, det flytter de beste ville vekster inn i hagene. Det har folk bestandig gjort. Fordi jeg har en lidelse som heter forsamlemani. Og jeg reiste verden rundt på slutten av 80-tallet, begynnelsen av 90-tallet. Jeg jobbet her som havforsker. Ikke haven, men havet. Folk på jobben min mente fullstendig misforstått når jeg flyttet her. Så til slutt så ga jeg. Jeg altså tok tidlig pensjon i fjor for å konsentrere meg om haven. Så reiste verden rundt fordi vi hadde et prosjekt i Stillehavsøyene. Og jeg måtte forlate Trøndelag vanligvis i november for å holde kurs i Cookøyene, på Fiji og stakkars meg. Men jeg gjorde det. Jeg husker et år så hadde jeg juleferien på New Zealand. Helt alene på en lang fjelltur av en av de store isbreene. Det var en fantastisk dag. Gikk fra havet, som var subtropisk, til arktisk den dagen. Til et sted hvor du hadde fantastisk utsikt over et av de største isbreene. Så begynte jeg å kjøpe bøker om mat fra naturen i andre verdensdeler. Jeg tenkte, det kunne være interessant å finne ut hva de spiser fra naturen i disse områdene. Så var jeg veldig interessert i planter, ikke sant, på den tiden. Så på en av turene så var jeg i Seattle i USA og fant først en bok som heter For Sturtevant's Edible Plants of the World. En annen gang så fant jeg dette her Cornucopia 2, A Source Book of Edible Plants. Det er bare masse informasjon om verdens spiselige vekster. Og det er rundt 3000 arter som er beskrevet her. I dag så har jeg gjort en utredning av alle planter som er registrert i Norge, over 3000. Og så funnet ut at 50% av de norske plantene, 40. Mens de svarteliste-plantene som vi har i Norge, så er det som et eller annet oppi 70% av alle svarteliste-plantene som er spiselige. Del av de
prydväxterna som allerede fantes i hagen var faktisk gode eller viktige matplanter i andre verdensdeler. Planter som hoste og daglilje og så videre. Så ble spiselige vekster som var min lidelse. Så opp gjennom årene så jeg har en stor Excel-ark hvor jeg har ført inn alle de plantene jeg har plantet i hagen. Og det er kommet opp i over 8000 på den lille fjellknuten her. Altså jeg kan fortelle litt om selve hagen. Og det er østvendt for tidlig sol, men det er lite jord på hele tomten. Det er ingen sted mer enn ca. 20 cm med jord. Så de store trærne, ikke sant, vokser på nesten ingenting. Men det er en veldig frodig jord. Og et av kravene for å bli landsenter var at jeg skulle ha gått et kurs som heter for PDC, Permaculture Design Course. Og det hadde ikke jeg, for de hadde aldri oppdaget permakulturbevegelse. De oppdaget meg for cirka kanskje 15 år siden nå. Så jeg begynte å skrive om de fantastiske matplantene som jeg hadde oppdaget som vokste veldig bra her. Jeg var med i den økologisk hagebrukskampanje i alle årene. Jeg traff David her på et treff i Maridalen i Oslo på slutten av 80-tallet, tror jeg, 89 eller noe sånt. Han var også med. Men av en grunn så traff jeg ikke de rette folk. Sant? Vi hadde ikke internett den gangen. Og jeg begynte å skrive, og det var en stor artikkel i Hagetiden. Husker jeg? 3 artikler om hagen her og det vi drev med. Da var vi plutselig oppsøkt av mange mennesker. Så kom det permakulturfolk. Wow! Og så kom de og sa, wow, du har en skogshage her. Og har jeg det? Jeg selvfølgelig hadde en skogshage. For det første så var jeg elsket fugl og liker å ha naturen rundt meg. Så jeg vil ikke fjerne mange trær. Det er ikke noe naturlig sted å dyrke ettårige grønnsaker, fordi det er ikke så veldig solrik. Jeg var veldig heldig at vi kjøpte en tomt som ligger over en bergart som heter Fulit. Mineralrik fjell som bryter sammen. Du sikkert kjenner til dem. Mye av de beste jordbrukslandene i Norge ligger faktisk over Fulit. Så til tross for at jeg hadde lite jord, så hadde jeg fantastisk god næringsrik jord. Så ingen av de flerårige plantene som er oppdaget etter hvert vokste best på det stedet her, trenger å få noe næring, bortsett fra det naturen gir. Mens de ettårige, der lager kompost og fortsatt dyrker noen ettårige, har 2 steder. En som ligger bak huset som er rimelig flatt. Ellers er det veldig skråning nedover. Og så et annet område der borte. Ikke solrik, men det er noe sol. Og så klarer jeg å dyrke en del ting, kanskje ikke så store avlinger som de som dyrker i år kan få, men det er bare plantet tettere. Og så skrev jeg en bok om oppdagelsene mine, Around the World in 80 Plants, kom ut i 2014, og utsikten ser dere på forsiden her. Og det er egentlig en bok som forteller om min 80 favoritt flerårige grønnsaker som vokser best her. De aller fleste kjenner til flerårige vekster gjennom at de fleste vårinnsamlede nyttevekster av flerårig, som ramsløk og nesle og skvallerkål og så videre. Det er alle flerårige vekster. Og så har vi asparges, som er kanskje den eneste flerårige vekst som vi finner på supermarked. Så har vi rabarbre også, som er egentlig en grønnsak. Det er bare at vi bruker masse sukker på det. Men for over 200 år siden så var det ingen billig sukker. Så brukte vi faktisk rabarbre som grønnsak. Også urbefolkninger i Asia, hvor den vokser vilt, eller de foreldreartene hvor de vokste vilt, brukte rabarbre som grønnsak. Jeg tar dere på en reise verden rundt. Vi starter i London, og så avslutter i London. Så på vei går vi gjennom Vest-Europa, Middelhavsland, Kaukasus, Himalaya, Sibir, Øst-Asia, så Japan, Korea, Kina. Altså vi tar en liten tur over Stillehavet til New Zealand. Vi har en plante derifra. Og så videre til Sør-Amerika, Nord-Amerika, og så via
Grønland til Skandinavia og tilbake igjen til London, til Storbritannia. Og var de 80 plantene, og det er faktisk flere hundre planter som omtalt i boka, det er bare hovedplantene, forteller ofte historiene bak plantene som er like spennende for meg som smaken og så videre, kulturhistoriske historiene. Vi har mange fra Norge også. Så forteller hvordan man dyrker dem, også hvordan man bruker i kjøkkenet. Så det er egentlig ikke noe kokebok, men det er noen oppskrifter, men det bare gir noen tips om hvordan urbefolkningen rundt omkring i verden brukte disse grønnsakene. Tidlig på 80-tallet så ble det fortalt at det var for kaldt å dyrke grønnsaker. I dag så tror jeg dette er det beste stedet i verden å dyrke grønnsaker. Fint sikker maken. Vi har det egentlig ikke for kaldt. Vi har ikke det for varmt. Vi har ikke det for tørt. Ikke sant? Vi har veldig gode forhold, men det er ikke bare å kopiere resten av verden og dyrke de samme grønnsakene som alle andre gjør. Man kan tenke litt sideveis. Altså, bare gjennom tilfeldigheter så oppdaget at de flerårige grønnsakene som har blitt veldig populære i permakultur, og spesielt i skogshaging, hvor man dyrker et slags spiselig ungskog med forskjellige lag eller skikk, ja, hvor du dyrker disse plantene sammen i så blir det til en spiselig hage. Ikke sant? Så du har de store trærne, som for eksempel valnøtt, som trives godt i Trøndelag. Vi får se noen nyplantede valnøttrær på Vares venner litt senere. Jeg har flere botaniske arter i hagen som produserer nøtter. Og det er en 200 år gammel valnøttre på Froste prestegård på andre siden av fjorden. Så det går helt fint å dyrke valnøtt her oppe. Så jeg har en drøm, som jeg sa i går, om å skifte ut åkeren han nede med valnøttplantasje. Og mer flerårige vekster. Og spesielt i fjellet og i Nord-Norge så kunne vi dyrke mye mer mat og utnytte disse flerårige plantene, nettopp fordi de er ofte, bare se på rabarber og hvordan den vokser i fjellet. Du har en rabarberplante ved siden av alle fjellhyttene i Norge, ikke sant? Det er en enormt vekst, ikke sant? Altså, fjellkvarn også et eksempel på en fjellplante som vokser og produserer masse mat hvert år. Og grunnen til det er at disse flerårige vekstene de kommer tidlig i gang på våren og utnytter den tilgjengelige solenergi over hele sesongen helt optimalt. Mens de ettårige vekstene som vi sliter å dyrke i nord, de tar veldig lang tid før de egentlig begynner å bli store, så det er ikke før juli-august at de begynner å virkelig vokse. So it makes a lot of sense to grow perennials. I dag så har vi 100% selvforsynt i bladgrønnsaker. Vi har også i frukt. Så jeg aldri kjøper frukt eller bladgrønnsaker på supermarkedet, og så har jeg et stort forbruk også av disse. Jeg sanker nesten aldri. Kanskje vi sanker litt i morgen, strutsevinturen i Hånde, de som var med. Så stort sett alt høster fra hagen. Også vinterstid har jeg ferske grønnsaker hele vinteren ved å bruke forskjellige teknikker. Men takket være at dette er et gammelt hus med en skikkelig kold kjeller, som er mulig å lagre grønnsaker i. Et problem med å dyrke her nede mot fjorden, at det kan skikkelig fryse. Ikke sant? Så hele tomter kan fryse helt ned til fjellet i flere måneder. Så plantene må kunne tåle det. I innlandet så har man bedre snødekke som isolerer røttene. Så det er faktisk enklere på en måte å dyrke innenlands enn her.
Så alle plantene man ser, det mangfold som vi ser nå, og nå går vi mot toppsesong. Mye mer mat enn jeg kan håndtere. Hvis jeg hadde mer tid, så kunne jeg ha oppbevart de vårinnhøstede grønnsaker. Det kaller for innvåring. Ikke innhøsting, men innvåring og innvårede grønnsaker. Ja, så nå er det høst for meg på en måte, ikke sant? Det er vår. Så jeg kunne ha lagret disse flerårige grønnsaker. Tradisjonelt, de var lagret ved hjelp av tørking og fermentering. Så dette med melkesyrebehandling av mat, som har blitt veldig populær de siste årene, det var tradisjonelt brukt for å oppbevare de flerårige grønnsaker som vi finner i naturen, stort sett. Så samene i Norge, vi hører ikke så veldig mye om hva de spiste av grønnsaker. Det er bare reinsdyrkjøtt, ikke sant? Men selvfølgelig spiste de grønnsaker. Så de samlet store mengder med grønt, ville vekster på våren, og så ble de fermentert. Så de brukte en reinsdyrmage, tradisjonelt, og så stoppet det var 3-4 forskjellige grønnsaker, som surblad, det var turt, skjønner du det? Siste bit alpine. Så var det de sørsamene, de brukte storklokke, kampanjelattifolie. Ja, og det var noen få andre i tillegg. Og kvann? Kvann, selvfølgelig, ja. De ble fermentert, og etter det var fermentert, så kunne de vanligvis brukte å lagre maten i et kjølig sted, kanskje i nærheten av rennende vann, og kunne oppbevare den fermenterte grønnsak helt frem til følgende vår, ikke sant, et helt år. Og da hadde de grønt på vinteren også. Så det er litt artig. Og det har arktiske folk over hele verden gjort, og urbefolkningen verden rundt har gjort det samme. Så det kunne jeg ha gjort. Jeg gjør ikke det, fordi jeg får nok grønt hele vinteren uten å oppbevare. Jeg tørker bar. Jeg har 50-tallet forskjellige barbusker i hagen, forskjellige ting. Enkelte er veldig gode, andre er ikke så veldig gode, men så bruker jeg eple først, som jeg lager i kjelleren. Altså når vi nærmer oss våren, og eplene er ferdig, ferske eplene, så går jeg over til tørkede frukt. Så de som bare har til frokost, spiste musli, så tar de tørkede frukt, og så legger de vann. Sant? Og så var det 10 forskjellige frukter dere hadde til frokost. Så på denne tiden så ble mangfold av frukt her på berget. Og så etter hvert så vi bruker tørkede frukt helt frem til juli, når de første, for eksempel da kommer hescaps og litt jordbær og sånne ting, de første. Så kommer bringebær, ikke sant? Så det blir fersk igjen helt frem til neste vår. Det er 2,3 mål til sammen, og så kanskje en tredjedel eller litt mer har jeg ikke berørt, som er naturlig skog. Så alle mine valnøttrærne det er ikke store nøtter på dem. Det er ikke gode sorter, for å si det sånn. Men det er artig likevel. Vinterstid så bruker jeg vinduskarmene her til å produsere. Så jeg spirer frø som jeg samler selv i hagen. Ting som vil bukkvete. Erter som jeg dyrker selv. Jeg bruker å spire frø av noen flerårige grønnsaker som spansk kjøvel. Det vil du se ute her. Som trenger kuldebehandling først. Så jeg så dem på høsten. Slik at de får flere måneder med kulde. Og så flytter de potten innendørs, og så spirer dem tidlig. Enkelte lar jeg bare vokse videre, og så høster vi de skuddene som smaker litt surt om vinteren. I Sør-Amerika, også i Kina, så spiser de bladstilkene til begonia som grønnsak. Og blomstene på alle begonia er mest sannsynlig spiselig.
Barene på kaffeplanten også søt og veldig god. Også inneholder kaffein. Også bladene på kaffeplanter kan faktisk brukes til te. Så de kan lage kaffe og te. Så litt artig. De bruker enorme mengder med løvetann, og det en av de viktigste grønnsakene om vinteren her. Jeg faktisk la løvetann, først og fremst så har jeg en samling av løvetann i hagen, fordi urbefolkningen verden rundt har brukt løvetann. Og spesielt i Frankrike har de helt gal etter løvetann og dyrker det i stor skala, både på friland og også i mørklagte drivhus. Så de finner den på markedene hele år i Frankrike. Det rot og blad, stengel og blomster? Ja, riktig. Så jeg la løvetann, ugress-løvetann, bare så seg i bedene rundt omkring. Og om høsten så graver jeg opp løvetannrøttene, så planter dem enten i fuktig blad, eller i jord, i sånne bøtter. Og de har jeg liggende ute i hagen, eller eventuelt i kjelleren. Og i kjelleren i vinter, det var ganske varm vinter, så spirte løvetann der nede. Og fordi det helt mørkt i kjelleren, så var det bleket, som franskmennene elsker det. Det ble mildere smak på løvetann, og det bleket, så du kan bruke bladene. Man kan også bruke løvetannrøtter. Det var sånn, kanskje ikke det aller beste rotgrønnsak, men det gratis og tilgjengelig. Og etter hvert så kan man bruke løvetann blomsterstengler som nesten klar nå. Hvis man koker dem opp veldig raskt og 5 minutter, så har litt smør på, så ser det ut, vi kaller det for løvenudler. Det ser nesten ut som barn elsker det, grønne nudler. Vi snakket om kaffe. Det var jo kaffeerstatning før løvetannrøtter ble brukt som kaffeerstatning. Tørket og ristet, ikke sant? Man tar opp og så vasker med alle fine røtter og alt. Ja, og så bare choppe det opp. Ja, choppe opp. Og tørker. Tørker og rister. Så koker det opp vann og har det nedi sånn som de kokte kaffe i gamle dager. Ja. Det knoppet, man kan bruke kronbladene på løvetann i salaten. Det beste delen av løvetann er det vi kaller for løveskokke, eller artiskok. Ikke sant? Artiskok det, vi spiser den nederste delen av blomstene. Så veldig tidlig på våren, når blomstene viser seg på jordoverflaten, så kan man grave ned til rothalsen. Fordi rothalsen ligger litt ned, og den biten er selvbleket. Så det vi kaller for løveskokke. I dag så elsker jeg den bitterheten i løvetann. Det er en av de gode bittersmakene. Jeg vet ikke helt hva som har skjedd, men kanskje det har med aldringsprosessen. Så du kan lage en hel middag av løvetann, ikke sant? Rotgrønnsak, salatplanter, du kan lage nudler, ikke sant? Du kan lage løvetann, vin og saft og kaffe og te, og etter den middagen så kan du sykle hjem på dekk laget av løvetann gummi. Skal vi ut? Ja.